Nei, da, jeg ville vise deg. Wow. Du er en riktig kompis. Har noen ting som andre sakner. Du har noe som andre ikke har. I personally recommend the new taste from OLW. Delicious. Fyra nya smaker från OLW. Paprika, grill, American barbecue och creamy pepper. Nu i din butik.